tilbake fra Stavanger, og nå på nytt i studioet er vår etter hvert studiovenn Kristoffer Aga. Mannen som trives svært godt bak en podcaststudio, tydeligvis. Han inviterer gjerne seg selv, og vi ønsker han svært velkommen hver gang. Ikke minst på grunn av at han har utrolig mye kunnskap, og han trenger å komme seg ut fra dette restaurantlivet. Av en av Norges beste, og jeg vil si kanskje en av Europas beste restauranter for øyeblikket. Veldig mye skryt. Igjen, hjertelig velkommen, Kristoffer. Tusen hjertelig takk, Svein. Det var litt av en intro, og den kan jeg leve fint med. Takk. Vi skal avslutte der. Vi skal ta det rolig. Men i dag er du invitert til studio, rett og slett fordi at jeg har kommet med en liten surprise. Ja. Og jeg skal fortelle av og til litt hvordan jeg finner viner. Og det er ikke slik at jeg som jobber da som vinjournalist, så går rundt og smaker alle veier og smaker mest mulig vin og lager artikler. Noen ganger så har jeg litt sånn øye for gode folk som finner gode viner. Mm. Og de finner jeg ofte i Polen. Ja. Og ukens vin kommer fra en sånn fyr som du gjenkjenner med sin litt sånn smile, lune smil på Skøyenpolet. Navnet han er Pål. Og hvis du er i Oslo, gå på Skøyenpolet og spør etter Pål. Du kjenner deg godt igjen med skjegg og ja, godt voksen kar. Ja. Men han kan veldig mye om disse vinene som er litt utenfor allfarvei. Og det er jo litt i din bane. Ja. Disse vinene som ikke er mainstream, vinene som skal kombineres med mat, men som har bra pris og kan settes til visse ting. Mm. Og når jeg sa like før sending hva det vin vi skulle ha, så hadde du selvfølgelig møtt vedkommende som laget vin, ja. Og du har smakt vinet før. Ja. Og det er ikke noen nyhet at Kristoffer Aga smaker på det beste og det meste av bra premiumvin, men fortell nå, hva for vin er det jeg har funnet frem? Nå har du funnet en vin som kommer fra Spania. Vi er nord for Madrid i Rueda, oppe i høyden der. Og der har vi en herremann som heter Ismael Gonzalo. En virkelig livlig mann som er glad i livet, og som har en flott familie og kone, som jeg også har vært heldig å få lov å møte. Han er jo vokst opp i en winemaking family, men som har vært veldig på tradisjonelle viner fra Rueda, men han ville gå en annen vei og visste det ganske tidlig, så i 1998 så valgte han å starte noe som heter Microbio Wines da, hvor at han lagde viner etter biodynamiske prinsipper på gjerne veldig mye eldre vinstokker som er gjerne prefiluxeret, for de har jo mye sandholdig jordsmonn der oppe. Og han er jo også en herremann som liker å prøve ut forskjellige ting, så det kommer alt noe nytt. Det er aldri kjedelig for den produsenten her. Så her er det alt fra vin som er Lagunifloor til magnumflaske med PET natt, til Verdejo-viner som nesten smaker som en Polyny Montrachet Premier Cru. Han lager enormt mye gøyt. Det høres litt med navnet mikrobio, og det høres litt sånn kjemisk ut, men det er det ikke. For her er det snakk om rett ned på bakken, å lage liksom god vin, men fra gamle vinstokker. For det er hans forse, ikke sant? Det er hans greie. At han har tilgang på gamle. Ja. Når vi åpner denne flasken her, så jeg hadde ikke smakt akkurat denne produsenten før, men du kjenner igjen at denne her har en stil du ikke serverer på første date. Nei. Sant? Og den ikke første date, vin, Kristoffer. Hva er det for noe? For å si det sånn, det vil jeg bare legge inn da. Hvis den personen er på date med liker en vin med en gang, da er det match. Da er det match, ok. Ja, men det er bra. Ja. Nei, vi har så jo da. Så hvis en vin har flor, da er det match med Kristoffer. Da er det match, ja. Ok, da er det bra. Ja, det er da sitter det som et skutt. Men uansett, ja, vi har da Microbio Wines Evolution, som serveres på en liten flaske her, som er da 100% Verdejo. Verdejo er jo en flott druesort som er veldig anvendelig til både jordsmonn, til winemaking og til klima. Det er en hardworking grape. Og den her er jo da så klart naturlig fermentert, spontangjæring. Så har den vært på fat under flor i rundt 10 år, og så er den i tillegg ufiltrert, som man ser i glasset. Da. Men rett og slett en ekstremt presis, elegant og imponerende bra vin. Altså. Når du smaker på vinen, så forstår jeg hvorfor Pål på Skøyenpolet sa at dette her må du smake seg. For dette her er en sånn intensitet og konsentrasjon, og så får det til å smile. Ja. Men også og så kjempelyst på Pata Negra-skinke. Mm. Altså sånn ekstremt lyst på det. Ja, vi burde hatt det i studio.
Vi burde vært forutsigende og tenkt at dette burde jo Svein, og det beklager jeg, Kristoffer, ja, at ikke nei, vi har det. Men hva som gjør at denne vinstil her blir så vanskelig for folk å like? Altså, du kan ikke gjøre det kommersielt, det forstår man. Det lages lite, det er en idealist som lager vin, sant? Han tenker først og fremst på hva han kan lage, men ikke nødvendigvis hvor rik han skal bli på det. Og så har han gjennom sosiale medier og det store nettverket av vinmennesker nå som handler, utelukket nesten på grunn av kontakter og hva andre folk har smakt på. I motsetning for noen år siden, eller for 10-15 år siden, så var det ofte prisgitt at du måtte ha en viss mengde for å lage det lønnsomt. Nå kan du lage mindre mengder, lønnsomt, til bra pris. For denne vin her, den koster 350 kroner. Ja, yeah, totally worth it. Men hvor mye ville du ha betalt for han hvis du ville ha? Altså, jeg tenker jo hvis det hadde vært i vanlig flaske eller til og med i Magnum, så ville jeg betalt det hadde vært. Og jeg tror at det er en vin som virkelig tåler lang lagring også, og som hadde vært kjempeinteressant å smake med litt tid også, så jeg kunne fint strekt meg opp i 650, kanskje 700 kroners klassen, for dette her er ekstremt bra winemaking, gamle vinstokker, laget av en veldig dyktig winemaker, så put your money there. Yes. Og derfor jeg snakker akkurat med pris er litt viktig, Kristoffer, for det i et stadig økende prismarked for vin, der har jo du til daglig utfordringer sannsynligvis, yes. Fordi at det folk er villige til å betale i vinmenyer er ofte til sånne terskelnivåer. Noen har jo selvfølgelig ikke det, men mange de har liksom en viss sum for penger de skal bruke. Og da må jo du være litt sånn, hva kan vi ta inn for å holde høy kvalitet og ikke minst gi folk opplevelser. Og hvis vi da sier det, ok, hvis samme prisutvikling i Burgund skjer nå de nærmeste 5-6 årene, så vil jo Burgund da radere seg ut fra de fleste vinkart, antar jeg. Ja, det er det bare å glemme. Det er det bare å glemme, det, sant? Og da er jo alternativet dette her, men du er nødt til å lage mat til denne type vin. Ja. Du kan ikke bare si, nei, den her går fint til grillet reker. Det går ikke. Nei, vanligvis på sånne florpregede viner så må du ha ganske mye mat til. Men hvis man skal ha et unntak hvor man kan faktisk, jeg kunne fint drukke hele den flasken her uten mat, for så bra laget er han. Det er ikke bare flor det er snakk om her. Nei, det er ikke det. Er alt. Men selvfølgelig, hvis man, med en gang jeg smakte den her, så tenkte jeg på en av signaturrettene våre på Reno, ikke sant? Der du har litt fjellørret som er lett saltet, lett røykt, og smørpochert, og så har du den her fete, kremete vinsjånsausen, og så kjører du litt ferske kantareller eller steinsopp eller noe sånt på toppen, og så er jeg superfrekk med litt kaviar for å matche saltinessen i den vinen her da. Men da koster jo retten en sånn cirka 800 kroner for å lage til to, da. Ja, men når du først skal gå all in, så går du all in. Ja, ja. Men ellers så kan du selvfølgelig, som du sier, Pate Negra, eller bare lage et flott ostefat, hvor du har vellagret comté, du har kanskje noen hvitkittoster, du har karamelliserte nøtter med litt honning på siden, de type tingene der. Det hadde vært fantastisk flott. Før vi går videre, så skal vi innom vår faste sponsor, og vi kommer tilbake med Kristoffer Aga, og han skal fortelle en liten hemmelighet når vi kommer tilbake. Selvfølgelig må jeg bare takke Temtec igjen. Takk for at dere gjør denne podcasten her mulig. Vi står på jakt etter et vinskap, og det burde man nesten alltid være. Så sjekk ut Temtec sin Prestige-serie, en av toppseriene til Temtec. Bygg de inn, bygg de inn kjøkkenet, la de stå fritt for seg selv, store, små, forskjellige zoner, trehjuler, LED-belysning, juster temperatur, lys på egne paneler, luftfuktighet, label view hvis du har lyst til å se flaskene før du åpner kjøleskapet. Sjekk ut prestigeserien til Temptech, og tusen takk igjen, ja, hos Power, selvfølgelig Gunners Power, og takk igjen Temptech for at dere gjør podcasten her mulig. Nå fikk jo Kristoffer litt hakeslepp når vi sa han kom med en liten hemmelighet, men det er rett og slett bare å skape litt stemning i studio her, for ja, da vet man aldri hva som kommer. Du kjente hva det er for noe. Kristoffer Aga skal ikke gifte seg. Han venter heller ikke barn, eller nei, skal bli far. Nei, ikke enda. Så det er ingen store hemmelighet å avsløre. Nei. Men fortell meg nå, hvor mye øver dere nå på å være med i NM for vinkellnere og konkurrere? For nå skal jo vel dere på banen i februar, for nå bør jo kanskje ja. Man gjentar suksessen. Vet du hva, det er et veldig bra spørsmål, Svein. Og dette her er noe vi tar det blodseriøst, og vi har virkelig lyst til å sitte på en måte ny standard for hvordan trening gjøres. Så vi har nå flere landslagstreninger på arena, hvor at
vi kjører fullt opplegg, alt ifra enkle smakinger til at vi kjører en full finale setting. Og i morgen så det faktisk da full on. Så da stiller to kandidater, en som skal til VM snart, og så snakker italiensk, og en med litt... Vår felles venn Francesco. Ja. Ja. Og en av mine nærmeste kollegaer som my brother in arm, Sande Jonsson, skal jo nordisk snart. Så da kjører jeg og Knut Espen med god hjelp av andre folk rundt oss også, kjører vi en full finaledag i morgen da. Og da stiller de i uniform, vi har en profesjonell som filmer det hele, sånn at vi kan gå tilbake og se på hva som skal gjøres riktig og kan forandres på, og i tillegg så følger vi den nye AC-griden da, sånn at vi kan se hvor mye poeng de på en måte tar hele veien. Og dette er jo noe vi etter hvert skal få invitert mange flere med på også, og vi ser at interessen for dette her har blitt kjempebra, så vi får litt hjelp av litt sponsorer og sånne ting også, og det er kjempefint, så vi har det rett og slett strålende gøy med dette her. For bakgrunnen er ofte når man skal trene for å bli bedre, det er nødvendigvis ikke å bli bedre selv, men det er produktet, Rino, spesielt, som ja. Da må bli bedre. For det at en ting som virkelig skiller seg fra den gangen jeg var i restaurantbransjen til dagens marked, det er det at det finnes noe som heter Google. Ja. Sant? Og folk vet mye, mye mer enn det man tror, og de kommer kunnskapsrike inn. Så en foodie i dag er ofte, han kan kanskje ta hele sauserekken på rams. Sant? Fordi at han har ikke gjort det i praksis. Nei. Og da må jo man bare briljere med jeg kaller det velformulert måte å snakke på, slik at du kan formidle en glede, og ikke en sånn staccato som gjerne man gjorde for 10 år siden i restaurantbransjen. Ja, denne druen er en Cabernet Sauvignon, den kommer fra Frankrike, men nå må du ha en liten bakgrunnshistorie. Og det vil du løfte. Absolutt. Har du satt noe hårete mål, eller er det en hemmelighet du vil... Nei, altså, jeg har jo veldig mye mål for de rundt meg også da, siden jeg er en leder på det stedet jeg er, og jeg bryr meg veldig mye om folk rundt meg, og at de skal lykkes med sine mål, så jeg håper at de når sine mål, det det første, for dems mål er kanskje litt nærmere enn det mine mål er, men nei, jeg synes jo snart at det på tide med en NM-titel, det må jeg være så ærlig å få lov å si, fordi at Der fikk vi ut hemmeligheten fra Kristoffer, at han har en liten hemmelighet, en drøm om å finne ende med å stå der med pokalet over hodet og champagneflomme. Ja, det må jeg få til nå. Og så er jo det selvfølgelig etter hvert å få den der siste tredje stjernen, og være en del av at vi er et vestlandsk team som får den første tre stjernen på Vestlandet, og skape den historien da. Og vi er der, så vi må bare... kjøre like mye på hver eneste dag, så det de to drømmene. Men når vi går tilbake til vin igjen, så illustrerer den kanskje det akkurat samme poenget, sant? At du har midt oppe i Gokk, lager han vin fra gamle vinstokker som ingen brydde seg om kanskje i 10 år, og så kommer han der, tar av seg hanskene og graver i jorden, finner frem til å få drenering, får på plass igjen, og så 5, 6, 7, 8 år senere, når han har visst det hele tiden, at han er god, så sitter vi i studio og sier takk Gud for at noen kommer og lager en sånn vin. Ja, den er utrolig flott. Og de ordene der, Kristoffer, skal du ta med deg, at det du vet i dag, det er ofte det folk får vite om 5 år. Ja. Så når du har en sånn iboende kraft at, og kobler det opp med vin. Og det er sånn jeg gjør når jeg velger vin til artikler og finner ut. Det er ofte den der, dette her har potensialet, og så ligger det på potensialbenken. Og så resmaker man. Og så er det der plutselig. Men jeg skal komme med et lite spørsmål til deg. Og det handler jo litt om når folk er på restaurant, på Reno, og det kan være hvilket sted, men det er et vinprogram i restauranten. Hva er det folk... er mest redd for når de begynner å skal ha en vin eller en vinpakke, etter ditt syn? Altså, hva er greia der? Hva for utfordringer møter du når folk kommer til deg og dine når de skal ha en vinpakke? Er det sånn at dere er på carte blanche, eller er det... Nei, man møter jo mye forskjellig da. Vi er jo heldige å møte oss også at folk har enormt mye interesse, og du skjønner med en gang at når de kommer inn, så gleder de seg til
vin, og de har gledet seg lenge. Men så har du disse her som nye i gamet, og som gjerne veldig nysgjerrig, men de tør kanskje ikke å stille alle spørsmålene, fordi de ikke kan språket enda. Og det der med å faktisk tørre å spørre, og ikke være redd for å på en måte feile, det synes jeg at folk skal være litt mer åpen og tørre å spørre, og så må de være åpen for å prøve nye ting, og prøve å forstå vinene. Det hadde jeg litt lyst til å si om den vinen her også. Grunnen for at jeg liker den vinen her så godt, det er fordi jeg også forstår den vinen. Og det samme når vi snakket om Colares tidligere også, det er en vin du må forstå. Og med en gang du begynner å forstå de vinene, så blir de ufattelig mye bedre. Så det er egentlig det der å tørre å ha en kommunikasjon på det, og ikke være redd for å drite seg ut, prøve smake nye ting hele tiden, og hvis man er redd for at det kan bli dyrt og sånn som det, så er det er lov å snakke om pris også. Det er lov å si at heleis, i dag har jeg 900 kroner å bruke, men jeg har lyst på den absolutt feteste flasken du har. Og fortell meg hvorfor det er den feteste flasken du har til 900 kroner. Og da blir jo vi helt i 100, ikke sant? Det er jo 100 på løpetid da, ikke sant? Så generelt, og det sto jo også i en liten artikkel for ikke så lenge siden, da var det jo noen som hadde kjøpt en flaske og opplevde et superengasjement når den flasken ble da kjøpt, og sånn skal det være. Det skal komme en liten regresjon i forhold til pris og sånt. Mm. Den gangen jeg var i Stjernerestauranten Le Canard, var involvert der, så hadde vi mange gjester som kom på første date, og kjørte full pakke. Med viner og sånn, og vi stod bak i en retning og lurte av til, hva gjør du på andre date? Ja, det var liksom suttet standard. Så standard, liksom første. Så det er kanskje lurt å vente litt grann til det har satt seg i et forhold, og så invitere til Reno eller til andre restauranter, og så ikke være redd for å diskutere den. Ikke nødvendigvis når ditt bekjennskap er med, men det går an å nevne at nå har jeg en limit på 3000, men ikke nevne det til alle. Så du mener at hvis dere går på tre dater, så burde du gå for glass på første date? Ja. Og så girer du opp til flaske på andre date, og så kjører du full av en vinpakke på date nummer tre. Her fikk dere et godt råd fra Kristoffer Aga for Reno, hvordan du skal skalere opp en date. Yes. Så det har vi. Og med de ordene skal vi takke for denne lille korte sendingen her, med en superspesiell vin. Og tusen igjen, Kristoffer. Alltid hyggelig å ha deg på besøk. Tusen takk for at jeg får lov å komme. Skål.